God dagen allesammen. Nå har jeg lovd at vi skal ha kebab på kanalen en periode. Og hva passer vel bedre enn å ha kebab på selve kebabdagen? Altså 11. september. Det er kebabens dag, for det er dere som ikke visste det. Vi skal jo ikke bare ha hva som helst slags kebab. Vi skal rett og slett ta oss en liten tur, sånn bortover der, til Bislett Kebab House. Jeg har bestilt absolutt alle kebabene der. Så i dag skal vi rett og slett kjøre Bislett Kebab House sin kebabmeny challenge. Skal rett og slett se hvor lang tid vi bruker på å ete absolutt alle kebabene til Bislett Kebab House. De har totalt 7 kjøttkebab og 2 eller 3 vegetar, tror jeg det var. De har en med bare grønnsaker, men det er jo ikke en kebab, det er jo bare brød med grønnsaker. Det må ha kebabkjøtt, om det er vegetar eller om det er carnivore, det er ikke så nøye. Men kjøtt skal det være. Så grønnsak, den går ut. Uansett, nå har vi maset for masse her. Nå er det på tide å stikke litt bort. Nei, vet litt nå. Stikke bort dit, til Bislett Kebab House. Så vi ser at vi den gang henter litt mat. Ja, da får vi trimma litt på vei til kebaben også. Viktig å gå litt. Det her ble litt kebab. Jeg har en erkjennelse å komme med. Jeg tror faktisk ikke jeg har etet kebab i edru tilstand, ever. Og når vi først skal gjøre det, så kjøper vi hele menyen til Bislett Kebab House. Det er 9 kebaber. Du har som sagt den ene med bare grønnsaker, men det er ikke kebab, med mindre det er en form for kjøtt oppi det. Så den stryker vi. Åh, i gjennomsnitt så veger jeg 450 gram per, så det er rundt, det er litt over 4 kilo kebab det her. Åh, og så mange kalorier beregnet. I hver kebab sånn liten en, så er det typ litt over 1000 kalorier, så det her er nok. Om det går i ett måltid, vet ikke jeg, men vi skal gjøre vårt ytterste. Og hvis det ikke går, så får vi komme tilbake litt senere og ta resten. Timeren må vi ha, og vi gjør oss selv 1 time på å få ned det her. Tørste drikker i dag blir Pepsi Max, som alltid. Ja, vi får begynne med en KJ. Kanskje det betyr kjøtt? I don't know. De er i hvert fall ikke små, som dere sikkert ser. Og hva leiste meningen skal ete deg? Det får noen gudene vite. Jeg tror vi åpner den, jeg i hvert fall. Så får vi se om vi angrer på det senere. Jeg tok deg i rullekebabform, som dere sikkert ser. Jep, jep. Let's go. Det er nice. Hvorfor har ikke jeg etet kebab før her, altså? Jeg tror dette er kylling. Men meg bekjent, så tror jeg du skal ete kylling med... Nei, skrive kylling med KJ. Det er hvertfall nok kjøtt oppi den her. Det her skal bli grisete. Kebab-amatør som jeg er, så skjønte jeg ikke hvorfor det var inkludert gaffel. Men jeg begynner å skjønne det nå. Jeg skjønner også hvorfor jeg inkluderte så mange servietter som det gjør. Men det her, det var nice. Hvorfor jeg ikke eter kebab oftere, det skjønner ikke jeg. Ok, her må vi til med gaffel. Det er nok kyllingkjøtt det her. Og den var innenfor. Tom, da går vi til neste på menyen. Den står bare K på. Kanskje det er... Den var like stor. Skal vi se, dette her er i hvert fall ikke kylling. Så da ser den ut. For det er skuelysten av dere. Jesus. Altså, dette skal være en liten kebab. Hvor pengene dine er verdt, er det i hvert fall. Kanskje det er her som er lam? I don't know. Jeg likte nok kyllingen bedre, men den var god den her også. Jeg stiller meg sterkt tvilende til at dette går ned på ett måltid. Men vi skal gjøre vårt beste. Mmm! Ok. Dette er en vanlig kebab, nå skjønner jeg. Nå skjønner jeg merkingen ditt her. Mens den andre var en... Det kan hende det var K...
Ja, jeg lar tvilen komme til gode og si at det står en KY for kylling. Den her var ikke så mye gris med den. Bare så er det sånn, du merker at det er 1000 pluss kalorier hver av det her. Next up, falafel. Jeg er stor fan av falafel. Så denne her har jeg litt forhåpninger til. Excuse me. Men her er i hvert fall kålsyri. Kebab. Gud, man er så motbydelig. Sånn ser den ut. Ligger sånn falafelballer nede her. Balafla. The fuck? Ok. Tydeligvis har jeg forskjellig dressing til forskjellige kebaber. I did not know this. Kebab-bjomfrø. Dette var jo nesten som en litt søt yoghurt. Noen grønnsaker igjen i hvert fall. Ikke helt arketypisk for kebab-smak, hvis du hadde spurt meg, men alt er kult å bli overrasket. Så lenge det er en positiv overraskelse, vil jeg merke. Jeg kommer fortsatt ikke over at dette her er små. Det er huge. Det var falafel. Ikke helt min greie. Normalt liker jeg falafel, men det var ikke helt det jeg forventet uten kebab. Åh, klør i nasa. Her har vi en shawarma. Jeg får nær meg folk her. Beklager. Shawarma, er det noe sånt jeg kaller den? Jeg er litt usikker på hva det er. Jeg har mistanke om at det er blanding av dere. Det kan dere kebab-eksperter forklare meg nede i kommentarfeltet. Vi får se her. Det ser god ut i hvert fall. Da ser det i hvert fall sånn der ut. Tynnskårende skive med, er det, nei, kylling? Og lyst kjøtt i hvert fall. Stakkars magen min, sa jeg i hvert fall jeg. Dette her er ikke han vant til å få. Så hvordan stykket det kommer til å bli, nobody knows. Men gratulerer med kebab-dagen i hvert fall. Det burde jo feires. Kanskje grillet kylling? Det var korona. Jeg er bare tullet med dere. Det der var et klassisk eksempel av fetthoste. Hvis du ikke har opplevd fetthoste, så har ikke du levd. Hard kost det her. Men det er god kost. Denne shawarmaen her var i hvert fall lite søl, men kanskje det shawarma betyr. Eller shawarma, eller hvordan det uttales. Direkt oversatt, lite søl. Hva dere foretrekker mest av rullekebab eller pita kebab? Jeg har faktisk stort sett alltid kjøpt pita kebab. Men jeg tenkte at det kom til å bli enklere å ete det i rullekebabform. De lærde strides vel. Det er vel, jeg tror faktisk det er rullekebaben som er det opprinnelige. Det var fire. Jeg ble litt nysgjerrig. Nå må jeg undersøke hva en shawarma er for noe. Jeg kan ikke vente helt til jeg skal redigere videoen for å finne ut det. Jo, meny. Ok, en kebab er okse og lammekjøtt. En blanding, altså. Kylling og kylling shawarma er samme greie, tydeligvis. Da har vi en mix. En skulle være en mexicana-mix, og en annen skulle være en mix av kylling og noe annet. Dette her er nok kylling og mixen. Kylling og mixen. Fytt i grisen for noen presentasjonsevne jeg har. Som er igjen oppi her. En shish, en døner og en vegan. Oi, hvem som dro søla? Tror du det skulle være mexicana-mix, eller noe? Hva det betyr? Don't know. Han lukta i hvert fall godt. Den var god. Når det kommer til kebab, så med min begrenset erfaring, så foretrekker jeg faktisk kylling. Jeg vet, det er sikkert. Det er sikkert synd å si det, men jeg er ikke så glad i denne lammet kjøttet. Det er veldig godt som ribbe til jul, men som fast food, det var slags lyd. Men denne mixen var god. Det kan jo faktisk hende at jeg har gitt meg to mix i stedet for den mexicana greia. Over halvveis. På tide, jeg. Du kan i hvert fall si at du får nok kjøt.
när du köper en kebab. Det hällde jag inte tillbaka på. Det är mäktigt det här. Kebab har vi som sagt aldrig prövat att äta massa av för. Så nu börjar närma oss 2,5 kilo. Då terskeln min och det närmar sig. Och kanske en fejltagelse att köpa allt på en gång, men nej. Är inte kald kebab gott då? Två och en halv kilo kebab på lite över 30 minuter är ju inte så illa då. Men jag tror det, ja. Vi är nöjda att sätta en stoppa för den måltiden här nu. Nu är det börjat bli gått räckt här. Och visst ska vara något hopp om att fortsätta som en ödeläggning. Som ni kan se på trotsa här. Så är hon halv fem. Lördag 5 september. Så för mig så är det inte kebabdagen nu. Men videon kommer ut på kebabdagen. Jag får inte hoppa riktigt sitta och tror att det... Eller ett år redigera på samma dag. Det här var lite vanskligt. Oavsett, det var nog det för måltid nummer 1. 4:30. Så kommer vi tillbaka när vi har upparbetat lite svårt igen. Till och med lite extra kebab. Klockan är 7:15. Tanken är nog egentligen att pröva få det här ned för midnatt. Eller varför före lägger mig ikväll. Släpper vi att få kebab till frukost imorgon. Det har varit nice. Så nu fortsätter jag med en mix kebab. Jag är lite tvivl om hur svårt jag är nu. Det är trots allt bara 2 timmar sedan vi kylt i oss över 5000 kalorier med kebab. Men vi ska nog pröva. Det är också en gyllen möjlighet att testa hur länge det är helt på varmen. Jag har gått och sett att det inte har blivit något mindre då, av tiden. Krimpar sig akkurat i ask. Herregud, det är så digerst. That's what she said! Let's begin. Målet mitt nu är egentligen att få ner 2, så här 2 igen till kvälls. För det här är då mellomkvälls, eller hur vi ska kalla det? Ja. Nej, vi får se. Skål. Ja, den är i alla fall god på smak. Ja, den är så mycket varm. Men jag tror jag kommer dra in i kald kebab fanklubben. På samma måte som kald pizza. Det är inte lika gott som varm kebab och varm pizza, men det är fortsatt kebab och pizza. I tillfället råkar lura på vad den svarta tingen här är, så det är en mikrofon. Kebab är jag ju har kost. Det var nog lite fånigt att pröva att få ner 2 nu, ja. Men... Det var i alla fall 6 av 9 kebabar nere dem. Så vi är bunna närma oss. Då sås vi vid nästa kebab. Det var lite mer mat i dessa kebabarna än jag skulle tro. Det är lite många stavingar i ordet kebabarna. Klockan är 10 eller 2 eller 1 på 10. För det är också med pedantiska. Nu har vi en shish. Det var inte morsomt. En shish kebab. Det är sau, tydligvis. Hoppas att det är en ung sau, inte en köldäva än. Det luktar nog gott fortsatt. It's like a little baby. Då får vi se hur sauen smakar dem. Eller lamm dem, som vi kan kalla dem. Som det heter. Inte som vi kan kalla det. Jag måste ta vägen isen ändå, kan han leva ha. Smakar en juleribba? Ja. Inte ändå i varje fall. Jag tror faktiskt att jag aldrig har köpt lammkött i hela mitt liv. Mm. Inte med vilje i alla fall. Jag hade en liten ambition om att få ut det här innan i löpet av, kan du säga, för att jag står upp till läggning. Men så började jag 4:30 på eftermiddagen, så igen, dålig planläggning. Men det betyder att vi får kebab till frukost imorgon. Tar vi den här nu, och så går vi och bussar lalla. Och så har vi en döner och en vöner imorgon tidlig. Döner tror jag är oxekött, och vöner är en slags... vegetarsak. Nej, vegan är den. Vegan saus och grejer. Jag var nog god den här också. Men jag tror faktiskt att det är helt en knapp på kyllingen fortsatt. Kanske skulle du tro att det var lite vanskligt att äta. Eller ta lite tid då, heter det. Och äta 10 000 kalorier med samma smaken. Apparently not this guy. Har du ambition om att ta allt med i ett måltid? Nope.
Så da ser den ut. Det er kanskje litt mørkt her nå. Klokka er tross alt 10, og vi er i hausten. No. My meat though. My gains. Jeg vil nok si at sauen er den laveste på rangstigen for mitt vedkommende. Så shish, not for me. Den er litt ensformig, den kebabsmaken når du eter 7 kebaber i løpet av 6-7 timer. Jeg håper at vøneren smaker godt. Døneren er ikke jeg bekymret for, men vegetar options har en tendens til å ikke sitte så veldig godt. Kebabsaus er nice da. Det skal jeg jagge meg ha. Her er smaksforskjell på den røde og den hvite kebabsausen. Hva dere liker best? Jeg tror jeg er en hvit tilhenger. Hvit kebabsaus altså. Siste bit. Det var kvelden sin det. Da sås vi i morgen tidlig. Det er litt kebabfrokost. Jeg hadde egentlig håpet jeg skulle unngå det, men vi må nok ta det. Så, god natt. Hva du ikke sier, Pusa? Er dere klar for en ny dag? Med nye kebaber? Mm. Ta på å ete 7 kebaber kvelden før. Så da skal vi kose oss med litt kaffe, og så håper jeg at jeg setter systemet i gang. Og så er to til her borte nå. Ah, god morgen! Vi kom ikke gjennom på en kveld, dessverre. Vi begynte litt for sent. Men vi har jo langt ifra gitt opp. Nå får vi jo smakt hva kebab som har stått i kjøleskapet smaker. Dette her er det true hangover experience. Jeg føler seg nesten litt grann bakfull også når jeg etter så mye kebab på en kveld. Hadde jeg begynt tidligere på dagen, så hadde vi nok fått ned alt i løpet av en dag. Men klokka er ikke så veldig masse nå. Hun er 9:15. Og vi har 2 kebabber igjen oppi her. Det er jo ikke blitt noe mindre. Jeg er digre det greiene. Men, oi. It has become solid. Dette blir jo en ny opplevelse også. Kald kebab. Skikkelig kald. Kjøleskapskald. Dette er da en døner kebab. Det har jo så godt ut. Jeg vet ikke hva døner betyr. Det kan dere kanskje kommentere nede i kommentarfeltet. Dere har mer kontroll på kebab enn jeg har. Det er i hvert fall oksekjøtt. Skål! Ja. Gikk fint å ete det kaldt det her. For en anvendelig mat. Vi får bare se om jeg er solgt nok nå til frokost. Så får ni begge. Hva er forskjellen på en døner kebab og en vanlig kebab? Jeg tror jeg har blitt meldt inn i rullekebab-gjengen. Pita er litt vanskeligere å ete. Siste kebaben. Det her er en vegansk kebab, tror jeg. Eller, han er i hvert fall vegetar. Med vøner, tror jeg det står. Jeg vet ikke hva det er for noe. Det er vel en kyllingetterligning eller noe sånt. Med vegansaus. Så vi får se hva det her smaker. Han var i hvert fall ikke noe mindre. Han smaker jul. Er det muskat eller noe? Ser unektelig kebabet ut. Hvis jeg ikke hadde visst at dette var vegetar, da hadde ikke jeg trodd det. Det var et godt alternativ. Det er nett så jeg ikke vet tro da. Shoutout til Bislett Kebab House, der vet jeg i hvert fall gir jeg nok servietter. Sausen var litt annerledes da, men det er vel fordi den er sånn vegansk. Jeg likte den nok bedre enn sau og kebaben, jeg gjør det. Den var også bedre enn falafelkebaben, det hadde jeg ikke forventet. Men jeg var ikke så veldig stor fan av den yoghurtdressingen som var oppe i den. Beste var nok kyllingkebaben, tenker jeg. Og den mixkebaben kom på andre plass, det var også ganske god. Siste bit. Det der, den vegetaren der, det må være det mest. Det nærmeste jeg har smakt
normalt kött. Det tror jag helt klart att äta, visst jag inte visste det. Sån. Snett kort här. Det där, det var då Haile Bislett kebab, sin kebabmeny. På självaste kebabdagen. Nå videon kommer ut, inte nu. Absolut gott. Jag visste inte vad jag gick in i, för jag är ju inte speciellt vidvandrad i kebabens värld. Men vad som sagt, digg. Hade jag visst att det var så mäktig så hade jag nog begynt tidigare på dagen så jag hade fått den ned för eller av mig. Same, same. Det gick väl så ner på under 18 timmar. Så det är jag för nöjd med. Hade nog gått chappare visst jag inte hade sovit mellomtid. Och för att äta hela menyn till Bislett Kebab House så syns det att jag förtjänar en liten like på videon. Och du kommer heller inte glömma att abonnera på Sätt på smaken för att följa med på nästa gång jag ska pröva mig på Heilemenyen till en restaurangkedja. Och nu så du har sett på mig äta kebab på självaste kebabdagen så är ju kvällen fortsatt säkert ung. Så då kan docka fara ut och köpa dock egen kebab och gosa dock med den. Så sjåast vi, som vanligt, nästa vecka. Tack för mig.